Hello, this is another one. Another one, baby. All right, da har vi begynt, offisielt. Så bra. Du må holde mikken litt nærmere. Skal vi ta en mikktest? Hva du heter? Jeg heter Jon Aukrust Osmoen. Jon Aukrust Osmoen. Ja. Aukrust, det jo et kjent navn. Du i slekt med han selveste? Ja, du, det en sånn standard. Det veldig kjekt å ha et litt kjent etternavn, slik at man, når man hilser på folk, så er det en sånn, det en litt sånn icebreaker. Og ja, jeg i slekt med Kjell, men ikke sånn direkte. Så det vel litt sånn at min oldefar var bror til far til Kjell Aukrust. Ok. Så, ja. Ja, men det er jo stas uansett. Ja. Det funket bra som en icebreaker her da, ja. Vil jeg si. Før vi begynner å snakke ordentlig, skal vi ta og fortelle lytteren om hvor vi er? Ja, nå er vi ved Haralds bolig. Og jeg må innrømme at jeg kan ikke så mye om det stedet her selv, annet enn at det er sikkert en eller annen sånn original da, en gang i tida, som bygget et lite kryp inn og holdt det her, skjermet for byens kjas og byens mas. Ja, han var jo da en krigsveteran, faktisk, og det var ganske mange etter krigen som dro til marka og bygde en liten bolig, fordi at det var vanskelig å få tak i husly, og det var dårlige kår, så de bare ordnet seg selv oppe i skøen. Og det her er den som var vanskeligst for kommunen å finne. Så den står da, vi har ikke akkurat koordinatene her, men hvis vi kan prøve å beskrive hvor den er den. Nei, altså hvis du drar opp det Grefsenkollen, altså, og så går litt sånn, ja, sør-øst over da, kanskje. Og så ned i Ali, under en ordentlig skrent med overheng, så finner man den stedet her. Det er jo et buldrested også, faktisk. Det er ganske flott steinformasjon her, og vet du hva buldrefeltet heter? Haraldsgym? Haraldsgym, faktisk. Det var god. Nei, så han bodde her faktisk til 1983. Og han døde i 2017, 90 år gammel. Og han døde cirka, han bodde jo ikke her helt han døde, men jeg mener å leste et sted at han døde akkurat her vi sitter, i støvlene sine. Så det her er på historisk grunn. Rett og slett. Jeg tenkte, altså vi filmer jo også, det kan vi fortelle lytteren at vi filmer. Jeg kommer til å legge det her ut på YouTube. Kanskje det her blir det nye hovedkvarteret til noe det alvor. Ok. Er det noe mer vi må si før vi starter praten? Ordentlig? Jeg tror ikke det, altså. Nei, jeg tror det er bare å kjøre i gang. Ja, vi kjører i gang. Ok. Velkommen til skrifterommet, Jon. Takk. Fortell. Du er jo skogens mann. Vi kan jo starte med det. Vi kan starte med orientering. Du er første orienteringsløper, eller oløper, som dere kaller dere selv. Ja, vi har en tendens å sette en O foran mye av det vi er opptatt av. Mm. Så ja, jeg er orienteringsløper. Altid vært. Det er jo gjerne sånn at om det er orienteringsløper, så er du gjerne født inn i orienteringsfamilie. Født og oppvokst i Os i Østerdalen. Det er jo... Det er ikke O-sportens navle i Norge, det er jo en skyggedal på mange måter, i form av at vi har jo snø hele året, nesten. Ja. Nesten. Ja. Men vi har alltid drevet med det, og ja, ikke alltid vært spesielt. Så god, det tok jo litt sånn tid da, ikke sant, når du som 12-13-åring begynte å bevege deg litt rundt omkring i landet, så når du er født og oppvokst i et orientering, det å liksom kjenne til ulike terrengtyper er jo utrolig viktig da, fordi skogen her er jo ganske ulik den vi har hjemme, for eksempel. Nettopp. Vi har jo lattelig fin furuskog, vi har mer sånn fjellterreng, bjørkeskog,
gras, fine sånne kulturlandskap og slike ting. Mens her er det litt mer røft. Det er sten, det er skrenter, det er grønt. Ja, akkurat nå er det faktisk snø og slush her på bakken. Fikk en liten skur her I går. Ja, så, men etter hvert så begynte den å få det litt til andre steder I landet også. Og når jeg ble junior, ja, ble enda bedre. Og så var det liksom, det som liksom fascinerende da, at som O-løper vokste opp I Nord-Østerdalen, så Så altså mitt gjennombrudd, altså jeg vant ungdoms-EM I Spania når jeg var 18 år. Mm. Og da var det ingen som hadde hørt om meg liksom. Nei, du bare kom fra, hva du kalte det? Os? Os I Østerdalen, ja. Os I Østerdalen. Ja. Og bare gruset verdenseliten. Ja. Hva tenkte de da? Jeg husker, hvem han her? Jeg husker det var en sak på en eller annen sånn nettavis, og så sa de, snakk om Solan Gunnarsen type. Ja. men da, så da liksom, så har jeg innsett det at det å vokse opp I Nord-Østerdalen med en veldig spesiell terrengtype som kanskje ikke ligner så mye annet I Norge, men som kanskje ligner en del andre terreng, eller på sett og vis litt andre terreng som ute på kontinentet, så har jeg liksom alltid sagt at jeg lenge så var jeg mer meritert I utlandet enn I nasjonale mesterskap nesten. Så når jeg liksom I senere tider og når jeg har rest mye rundt, så journalister spør alltid, ja, det vel litt sånn nordøsterdals terreng der her da. Mm-hmm. Og jeg sier, ja. altså det alltid litt sånn der, det jo ofte, man drar den ofte litt langt, men det jo hvis du tenker selv at du har, ja, gjennom å ha vokst opp der du har vokst opp har bedre forutsetninger enn andre, så det jo bare, det bare gull da. Ja, ja, og liksom terrenget former jo beinene dine. Mm. Så det man får en viss kvalitet av å bo nært Lillomarka. Altså, mm. Jeg vil tro, altså, sånn som du beskrev det nettopp, at det er røft her liksom. Mm. Jeg klarer å få 2000 høydemeter på en lørdags langtur her, hvis jeg trenger ikke å prøve så hardt for å få det til, så kan man jo få til ganske mye fin flytstiløping også, så Lillomarka har alt, vil jeg si. Men hvis du bor I for eksempel på Vestlandet, så det bare rett opp og rett ned. Mm. Det jeg ofte har tenkt på sånn, jeg snakker om løping, altså jeg har jo, jeg har jo alltid på en måte, I hvert fall når det var bart, så har jeg alltid springet mye, og det som jeg synes gull da, liksom kunne variere løpinga mye. Og det har jeg I alle fall hatt muligheten til I Nord-Østerdalen. For du har jo latterlig fine stier og latterlig fine fjell også. Sånne, det jo bare å ta på seg skoene og springe, finne en himmelretning og så bare springe og så flyte på egentlig ganske høye hastigheter. Da, for det jo flat og relativt flate og fine fjell da. Mm. Så, men også tung skog og myrer, tekniske stier og sånne furumostier, ikke sant? Det liksom mitt tartandekke da, ikke sant? Så, jeg ser at du får vann I munnen når du snakker om det her. ja, det får jeg sikkert. Ja, jeg snakket litt med han Olav Engen I går. Du vet kanskje hvem det er. Det han han har vært veldig engasjert i kondis, ja. Og også engasjert I orienteringsmiljøet og ultramiljøet i mange ti år liksom. Og jeg sa at du skulle komme hit, og så sa han så jævlig fett, hvis du ikke gjør det der, så mikrofon plukket opp. Og så sa han det at hvis de her orienteringsløperne bare hadde stilt til start på terreng ultraløp, så hadde de gruset de fleste eliteløperne, altså av terreng ultraløpere. Hva tror du om det? Altså, I utgangspunktet så har jeg lite kjennskap til nivået I ultraløping, men jeg har jo, det jo diverse oløpere som har slått seg med litt på, det var jo den der, for eksempel I høst, den der finalen I Golden Trail på Azorene. Ja.
så var det en franskmann blant annet Fredrik Tranchant. Stemmer det. Og Joey Haddorn. Altså han Tranchant gjorde det jo skarpt, og han jo liksom en sånn såkalt løpejævel da. Men det så liksom ut som han kanskje, selv om vi jo vant til å springe flere løp på flere dager, men det så liksom ut som han kanskje blåste av litt mye kreft i første løpet. Han vant over det, tror jeg. Ja, så var det en polakk, var det ikke det? Det var flere orienteringsløpere der. Så, ja, det kan jo hende at det en eller annen lur polakk som stilte til start. Men altså, polakker ikke de som hevder seg sånn. Ja, det noen polakker som bra, og noen polakker som jeg kjenner til og gjør det greit i skogen, men det ikke noe sånn voldsomt nivå på polakkene. Så, men det kan jo hende at det som har litt erfaring med orientering, det er godt mulig. Ja. Du, vil du ha kaffe, eller? Nei, takk. Nei. Skjønker jeg med litt kaffe her fra en termos som jeg har laserskjert inn logoen til podcasten, så her. Det er fest. Ja. Og så drikker jeg fra en kopp som jeg kjøpte i San Francisco. Jeg var sprang på en sånn her fjell som heter Mount Tamalpais, som er sånn her indiansk navn. Så her det nisje. La oss bare nerde litt i orientering da. Jeg vet jo egentlig veldig lite om orientering. Mm. Jeg kjenner Benjaminsen, han Gider? Ja. Ja. Jeg studerte med han Mathias. Sånn, ja. Så det er sånn jeg kjenner han. Og så var jeg med han på et sånn her sesongavslutningsløp som tror jeg startet. Vi tok tog et eller annet sted opp i Lillemark, og så sprang vi til Ammerud. Ja, Lillemarka Nord-Sør, eller noe sånt sikkert. Ja, eller det har noe sånt navn. Ja, og så bare følte jeg etter han. Mm. Han styrte med kartet, og så følte jeg etter han. Og det var jo dritfett, men jeg fikk ikke lyst til å drive med kartlesing. Men det er alltid usmakelig, det. Men kan ikke vi starte litt med liksom, hva går orientering ut på, og liksom, hvilke grener finnes det? Hvor mange distanser og art da finnes det? Først og fremst, altså det er jo valgfritt veivalg i ukjent terreng, ikke sant? Altså du har ei løype på et ark, og med definerte poster, ikke sant, som du skal gjennom i en bestemt rekkefølge. Men får du løypa? Du får vel bare poster, og så kan du velge selv? Nei. Du får løypa. Løypa, ja, okay. Er satt. Okay. Det er det som er litt interessant, fordi folk har jo bare vant til sånne skoleorientering, og der er det mye rart. Så ja, nei, det er bestemt løype. Så alle skal innom de postene i en bestemt rekkefølge, og vi springer med mitt sånn tidtak i brikke som registrerer at du er liksom innom på alle riktige rekkefølge, så det er ikke noe. Det er ikke noe tull, sånn sett. Vi får kartet i startøyeblikket, så vi har, altså vi vet jo hvilken skog vi skal springe i, men vi har ikke peiling på hvor løpet går hen. Det er jo interessant. Mm. Det er interessant. Og så er det noe bare å legge i vei da. Alt fra, altså vi springer jo i skogen, altså da er det distanser fra cirka 35 minutter til, ja, det lengste er jo, vi har jo NM i ultralang, og det er sånn, ja, rundt 2,5 timer da. Du har gjort det bra på den. På den distansen, har du ikke det? Ja, i alle fall i, ja, de senere årene, så ja. Så jeg vant NM i ultralang i fjor da, så det var stas. Det er fett. Mm. Det er ultralang, hvor langt er det da? Hvor mange kilometer? Snakker dere om kilometer i orientering? Det er jo litt spesielt å snakke om kilometer i orientering, fordi altså, løypa er jo i luftlinje. Så det er det vi har å forholde oss til før vi startet, altså, ikke sant? At det står at løypa er ultralang i fjor, kanskje 23 kilometer eller noe sånt, cirka. Mm. Men vi springer jo lenger enn som så. Så vi, altså, vi følger jo ikke linja hele tiden, ikke sant? Nei. Det er veivalgsproblematikk. Vi må bestemme oss om vi, noen ganger så kan det hende at vi må springe langt rundt på sti, finne ut at ja, det er det beste her, ikke sant? Andre ganger så er det full fres rett på, legg på kompasset og krysse fingrene. Nei, men så ja, jeg tipper vel kanskje at du har, ja, på NM ultralang i fjor hadde nærmere 30 kilometer da, variert terreng, alt fra tung skog til sti til myr til, ja,
Alt mulig. Men hvis du, hvis du kjenner til området og terrenget, så må det være en stor fordel. Så hvis, hvis NM eller VM var i Lillomarka i år, så vil jo til og med jeg kunne konkurrere, for jeg kan jo være en stikk krik og krok her. Nei, det kan du ikke. Hvorfor ikke? Kan du fortelle meg hvorfor, hvorfor ikke? Du kjenner jo til alle stiene her, ikke sant? Men, men en gang du tar turen 10 meter unna stien, så er det jo, har du ikke peiling på det. Jo, jeg har sprunget masse ut for stier. Jeg har det. Ok, ja, men jeg tror ikke det er sjans uansett. Men... Ja, det er et interessant tema det med, for noen løp går en terreng hvor noen er mer kjent enn andre. Men det er jo litt sånn, vi større løp, så sperres et terreng på forhånd flere år. Det er liksom sånn når VM-terreng for eksempel er jo gjerne sperret. Det er jo sperret fra mesterskapet tildeles, så det er, ja, det kan jo fort være en... Fire år. Shit. Og det, det er bare sånn, det er jo ikke sånn at det er sperret fysisk, altså. Så. Nei. Men i orientering så er det bare heder og ære, så det er litt sånn fair play. Så vi holder oss unna terrenget. Men selvsagt, altså, om man har vokst opp i en terreng, så kjenner man jo terrenget selv om man ikke springer der på 4-5 år da. Så viktige mesterskap og viktige konkurranser er jo gjerne i terrengene hvor folk ikke er så fryktelig godt kjent. Hva med, du sier at dere spiller på heder og ære og ærlighet og sånt, hvordan er det med doping og penger og sånt i orientering? Doping, svært få saker. Er det noe testing da? Det er jo testing, og de beste blir jo testet, altså sånn. Ja. Jeg har ikke noen sånn melde, jeg har ikke sånn meldeplikt eller noen ting, da, men i hvert fall liksom sånn. Klart de beste i Norge blir jo testet mye, og på samme testes jo sikkert vært så mye som de andre norske idrettsutøvere, og altså på konkurranse så er det jo liksom... Er det jo liksom stikkprøver og sånn, men altså sånn, hvor omfattende testingen er i forhold til andre idretter, det har jeg ikke så mye peiling på, men det er jo sånn, jeg har ikke så sterke mistanker heller, fordi det er sånn, så klart, det er jo episoder hvor man tenker at ja, den løper denne gangen kom litt fra det inntitt, men altså sånn. Sånn som du gjorde. Ja. Men jeg er dopa på eller lovlige midler, ja, ja. Så det er en annen sak. Nei, men jeg tror faktisk en norsk godløper fikk en dopingsak en gang for lenge siden, men da var det noe nesespray. Ja, ok. Nei, men altså, ja, jeg tror det er ganske kall meg gjerne naiv, men ja. Hvordan lovlige ting er du dopet på? Du er jo fra Os, og du kommer fra gård, ikke sant? Ja, nei, da er det jo... Så hva du har vokst opp med av... Er det råmelk? Ja, det er jo sånn, altså råmjølk er jo den mjølka som kommer ut av kua. Rett ut. Rett. Du har suttet på jurene. Nei, men altså, hør på meg nå. Nå må vi slutte å tulle. Råmjølk er jo den mjølka som kommer ut fra kua, liksom med en gang kua har fått kalv. Og den er jo liksom, det er noe annet mjølk enn det du, oh, ja, som vi leverer på meieriet. Den mjølka, ja, den leveres ikke på meieriet, fordi den er knæsjgul, og det er liksom, det er energibombe. Så den er god. Så den, det har man ikke tilgang til hele tiden, da, fordi da er man avhengig av at ku kalve hyppig, ikke sant? Men jeg har drukket mye mjølk fra liksom, tanken, uhomogenisert og ja, bra mjølk. Det er det han Tor Gotaas drikker mye det. Mm. Han har tilgang på det av en eller annen, på en eller annen måte, så har han ordnet seg det. Hva er det vi går glipp av når det blir homogenisert? Hva skjer i prosessen der? Altså, homogenisering tar jo livet av mye bakterier. Både gode og dårlige, ikke sant? Og vi går glipp av de gode. Og det er jo gjerne sånn, altså det er jo en litt sånn en debatt om det skal være lovlig å selge mjølk rett fra garn, ikke sant? Og det er ikke så farlig, det er ikke noe, altså sånn, det er ikke farlig, det er ikke det.
greia er det liksom at de gode bakteriene, de tar jo livet av de dårlige. Og det er liksom, når vi hører at det er noen som blir syke av å inntatt en eller annen type ost eller noe sånt, så er det gjerne fordi, altså for eksempel lysting er litt sånn komplisert, og da er det gjerne at mjølka blir homogenisert, og så havner det bakterier i mjølka, ikke sant? Ja, nettopp. Og da er det ikke de gode bakteriene der til å ta livet av de dårlige, og så får du, ja, ekoli eller et eller annet, ikke sant? At han som står der og håndterer osten og har vært på do og ikke vasket seg bort på hendene, det er ofte det det kommer av. Men han slipper unna hvis mjølka er ikke homogenisert, da kan han gjøre hva han vil. Ja. Nei, da kan han gjøre hva han vil, men litt satt på spissen. Ja. Men ok, vi kommer tilbake til orientering. Jeg synes det var artig å hoppe litt inn på det her. Og vokse opp på gård. Hvilken type gårdsdrift? Det er et mjølkebruk da, med lite. Økologisk. Med vi har kuene på setra på sommeren. Når mine foreldre tok over på starten av 90-tallet, så var det et gjennomsnittlig bruk, og nå er man helt utdatert i forhold til størrelse. Så det er mye som har skjedd på 30 år. Men det er jo, ja, på sett og vis nå så føles det kanskje den liksom gardsdriften da ut som mer sånn ja. Nei, det er ikke dugnad, det er jo liksom, det er jo et samfunns, man har jo et samfunnsoppdrag, produsere mat, ikke sant, og bærekraftig mat, og ja, man kan jo håpe på at liksom utviklingen snur litt, at man setter pris på de små bruka også. Ja, fordi går de tapt? Altså, hva? Ja, i enorm fart også. Ja. Og hvorfor er det en dum ting? Burde ikke bare få mat ut til folket? Er ikke kvantitet viktigere enn en kvalitet? Nå er jeg djevelsens advokat her. Du må tenke på at i Norge så har vi et svært begrenset areal med dyrkamark. Det er 3% av landets areal, og bare en liten del av det er egnet for grasproduksjon. Skal vi produsere norsk mat av norske ressurser, så må vi utnytte beiteressurser og sånn, ikke sant? Og hvis du har et hvis du har et fjøs med 50 kuer, du kan ikke slippe, altså sånn, du kan ikke slippe de kuene ut i skauen. Du kan ikke ha et fjøs i bygda, et enormt fjøs, og som det er plass til 50 kuer, og så må du investere i seter, og hvor det er en voldsom kapasitet, ikke sant? Og det er umulig å håndtere en så store budskaper i skogen, da. Og, ikke sant, nå når de der store bruka spiser opp de små, fordelen med å ha små bruksbrett, ikke sant, i en bygd, det er jo det at de små brukene har liksom grasareal nærme garn, og nå når vi får større og større bruk, så sånn, vi produserer jo mer mat, men de store brukene leier jo jord av de som har lagt ned, ikke sant? De må kjøre masse, da snakker vi om klimagassutslipp, og man har gjerne heller ikke nok grasarealer, så må man spe på med masse kraftfôr, ikke sant? Helt enorme mengder med kraftfôr, og ja, mye til kraftfôret er liksom norske råvarer, men det er også soja fra Brasilien, så vi bidrar jo til å, ja, de sier jo det at sojaen i norsk kraftfôr er liksom sertifisert, og skal liksom ikke bidra til å hogge den regnskog, men vi er liksom med i den der soja-krigen om soja uansett, så vi er liksom, ja, vi har en brikke i spillet, så ja, utvilsomt et problem. Men hvordan gjøres det bærekraftig da? Hvordan kan vi gjøre det ordentlig? Å få mat til folket og, ja, og ikke importere soja og... Nei, vi må kuene må ete mer gras, rett og slett. Norsk gras.
Og vi må bli flinkere til å utnytte beiteressurser, og vi må selvsagt vi kan bli flinkere til å og liksom dyrke det her graset også, ikke sant? Men, og det jo gjør jo, ja, det så jeg er så økolog også, så jeg ikke så fan av kunstgjødsel og sprøytemidler, og mange påpeker jo det at kunstgjødsel og sprøytemidler gjør at vi kan produsere mer mat, men i et hvor langt perspektiv snakker vi da? Altså vi det bidrar til å ødelegge jorda, jordlivet, kunstgjødsel, sprøytemidler, avrenning til vann og vassdrag, ekstremt ressurskrevende å produsere kunstgjødsel, et ganske enormt klimagassutslipp. Så det, liksom, det handler om å utnytte de ressursene man har på best mulig måte i en sånn ja, en sirkulær sirkulær, det er veldig, det er jo et veldig innord, men ja. Det er veldig viktig. Ja. Nei, altså, hva med for eksempel det her med kjøttproduksjon da? Er det bærekraftig? Jeg synes at veganere og vegetarianere har fått ganske mye mye tid i media i de siste kanskje fem årene. Og jeg vet ikke, de møter ofte en god del motstand hos Trine Skei Grande og folk i Senterpartiet, for eksempel. Ja, nå er jeg ikke Trine Skei Grande i Senterpartiet. Nei, jeg vet det. men ja, Slagsvold Vedum da. Ja, Slagsvold Vedum, der har du den. Ja, ja. Men det, poenget mitt er at de vet ikke så mye om ernæring og liksom hva som er sunt og hva som, de hører jo bare på liksom, jeg vet ikke, de bare satser på at vi må bare beholde det sånn som det alltid har vært. Nei, men altså sånn, vi eter jo masse mer kjøtt nå enn vi gjorde for 20 år, eller mer 20 år, ja, enn noen gang liksom, ja. Så da er vi inne på det der igjen, altså sånn, om kjøttet er produsert i en stor grad på importerte fôrressurser, da har vi et problem. Og den økningen i kjøttkonsum er jo i stor grad basert på kylling og svin. Og det er jo, de eter jo ikke gras, ikke sant? Det er kuas og geita og sauen seg gode egenskaper, er jo at de eter gras. Det gjør ikke liksom den kyllingen eller grisen, i hvert fall i industrielt jordbruk da. Så det er der vi må kutte i første omgang, og så må vi sørge for at det storfe kjøttet og den, altså sauekjøttet er jo mer kraftig og på alle måter, at det er liksom det kjøttet er produsert på gras da. Da tror jeg vi kommer langt, men ja, vi må kutte gjerne i kjøttforbruket. Hva du tenker er det beste kjøttet å spise og kjøpe hvis noen skal dra på Rema 1000 i dag og kjøpe middag? På Rema 1000? Ja. Nei, men sånn, skal man ha middag til uka da? Hvor man skal dra da, og hvilken type kjøtt skal man handle for å være bærekraftig og sunn? Altså i stor grad unngå kylling og svin, men det finnes jo gode og bedre, nei, dårlige, noen alternativer som er bedre enn andre der også. Økologisk. Men også, jeg tenker jo sånn at for eksempel, ja, hvis du skal liksom kjøpe kjøtt der, så i hvert fall kan du kjøpe lammekjøtt der. Det er jo i hylla nå, liksom. Jeg synes det er dritgodt. Ja, ja. Hverdagslam, kaller de det. Hva faen? Det er jo, ja, det er jo mye, ja, det er noen som ikke liker den der sausen, men jeg synes det er godt, ja. Og så tenker jeg jo, klart det er jo ikke så, jeg har jo ikke kjøpt så mye innmat, ikke sant, på vanlige butikker, men dra til en slakt, altså hvis du har en slakt, ikke sant, du kjøper med innmat, det er jo billig også, ikke sant? Det er jo
lever og hjerte er jo fantastisk. Når vi leverer dyr hjemme, ikke sant? Da går jeg hjem med slaktebilen på morgenen, og så går jeg til slakteriet, og så henter vi lever og hjerte på ettermiddagen, og så heter vi det til middag. Nice. Men drar du til, nå bor du i Oslo, ja. Drar du ned på Strøm Larsen på Torshov liksom, og ber om hjerte og lever og nyre? Jeg skal innrømme at jeg har aldri vært på Strøm Larsen. Men jeg har tenkt tanken i faktisk det siste at jeg burde ta en tur dit, altså bare bunkre opp med litt. Jeg tar det liksom sånn, når jeg er hjemme så tar jeg gjerne med litt kjøtt, og jeg et liksom ikke så vanvittig mye kjøtt eller så ja. Ja, hva er stereotypen, den orienteringsstereotypen? Hvordan trener han og hun, og hvordan er livsstilen liksom? Er det stereotypen, hvis vi snakker en satsende ung satsende orienteringsløper, er jo student og trener bra. Det er liksom, det er jo svært få som jeg definerer seg som proffer da. Så levet ganske sånn, sikkert et ganske sånn spartansk liv, men trives med det. Og så sånn, og når vi liksom vi er jo så heldige at vi kan for å bli en god orienteringsløper så må man rese mye rundt og oppleve mye forskjellig terreng da, så vi er jo heldige å ha ja, i hvert fall rest veldig mye rundt i Europa og vært i mye kule terreng og ser gjerne steder som turister vanligvis ikke ser da. Ikke sant? Vi drar ikke til de der vanlige turistscenene, vi ser, vi ferdes på landsbygda og litt mer sånn rurale strøk da. Det blir som når jeg drar til Gran Canaria, så drar jeg rett til fjells. Ja. Jeg er nesten ikke innom de der La Playaen. Nei. Men er du satsende nå? Ja. Du gønner på? Ja. Jeg er student i år, og tok et år med, jeg har tatt et år med PPU. Så. Ja, nice. Det er på en måte så klaffet det bra i form av at man ikke kunne reise så mye og sånn, så bare i fjor vår så bare tenkte at ja, denne koronaen, den blir vi ikke kvitt så lett, så nå, for at den ikke skal gå på veggen, så må man ha noe å finne på, så ja. Så det har vært bra. Ja. Ja, og du springer for Nydalen skiklubb. Mm. Hva er greia med at det heter skiklubb? Altså, ja, det er jo et ganske rart at det heter Nydalen skiklubb, og så er det ingen skiklubb, ikke sant? Er det ikke det? Nei. Det er bare orientering? Det er orientering og egentlig friidrett, men det er liksom ikke, det er ikke eksisterende miljø. Så det er egentlig bare orientering. Men du har det samme, altså Halden skiklubb, kanskje Norges mest tradisjonsrike, nei, Nydalen er den mest tradisjonsrike klubben, men Halden er, ja, er jo en skiklubb, men det er jo liksom O-klubben som er, ja, det kan hende at det er noen som går for Halden skiklubb på ski, men det skal ikke utover meg, men det er litt, ja, det er litt spesielt, men det er bare sånn, jeg stiller ikke så mye spørsmål om det. Hvordan er det med, har dere fellestreninger? Ja. Ja. Hvor ofte? Ikke koronatider, så er det jo, og liksom vinterstid, så er det jo fort vekk. Altså avhengig om det er litt løp i helgen, i alle fall tre fellestreninger. Såpass, ja. Ja. Springer du noe med Ragne Wiklund? Egentlig veldig lite. Ragne er jo et fenomen, fortsatt ung, ikke sant? Og egentlig så er jo, hun er jo, hun har jo meritter i O-løp på, men det er vel kanskje, hun trener vel kanskje mest i forhold til skøyting da, og noe. Hun er vel første år senior i år, og nå bor hun vel i Stavanger eller noe sånt, så ja, ser ikke så mye til, men de gangene hun stiller opp på løpet, så var det alltid bra. Så,
Kan du förklara hvorfor hun klarer å gjøre det bra I begge idretter? Det jo veldig to sånne, to veldig motstridende aktiviteter. Ja, det folk som har snakket om det, at liksom skøyteløpere elendig på å springe, men I alle fall, hvis du springer I tungt terreng, da, så tenker jeg at du blir noe sterk I låret av det. Ja, du ferdes jo ikke I skøytestilling I skogen, liksom, så... Nei, jeg ikke noe ekspert på det området. Men det handler jo liksom om... ja, jeg vet ikke. Utvilsomt så har det ikke en negativ effekt, og du ser han Nils van der Poel og springer ganske mye, men så har du litt å si det med, altså sånn... Uavhengig av hvilken idretter du satser på, så det jo fint å ha liksom andre ting du synes kult å holde på med. Og at på en måte når du satser på to idretter, en idrett sommerstid og en idrett vinterstid, at du kan, du får en liksom sånn mental pause fra den ene idretten I en sesong, og så, ja, Ragne, for liksom på sommeren så har du kanskje mer fokus på orientering I perioder, og da liksom glemmer du skøyter, og så blir du mer sugen på skøyter når høsten kommer og vinteren kommer. Så det tror jeg liksom bare gunstig, I hvert fall ganske lenge da. Hun jo fortsatt veldig ung. Ja. Flyttet du til Oslo for å bli en bedre orienteringsløper? Jeg flyttet til Oslo for 3 år siden, og da var det egentlig, ja, det var VM I Østfold I 2019. Så var det så kjekt å holde seg på Østlandet. Og ja. Fordi det jo, som jeg har vært inne på, så altså det å kunne... Vi kan jo ikke trene I VM-terrenget, men vi kan trene I naboterrenget og sånn, ikke sant? Så og Nordmarka og Østmarka, det er ikke så ulikt Østfold også. Det liksom det å bli liksom sterk I den her terrengtypen, da, som på en måte hadde, var hovedtanken. Hvor du, altså, av alle steder du har løpt I verden, hva har vært liksom favorittterrenget? Favorittterrenget? Når jeg tenker på favorittterreng, så ikke nødvendigvis det at du føler at du mestrer det så enormt bra, men det mer det opplevelsen, da. Og jeg har jo vært noen ganger I Tyrkia på samling, og da har vi vært I sånne fjellkjørt liksom sånn I Tyrkia, så sånn, har vi liksom en sånn privat bussjåfør, så regger vi rundt I en buss rundt omkring, og så kjørte liksom på noen sånne forferdelige veier, serpentinsvinger opp I en sånn liten sånn landsby, relativt høyt til fjells, eller det var ikke til fjells, det var fortsatt skogkledd, men ja, lokal befolkning som du følte du var liksom, det var som å dra tilbake I tid og masse sånne ruiner av gamle sånne teater og sånn og veldig spesielle stenformasjoner og nesten som en sånn labyrinter du snor deg gjennom, det var nesten umulig å finne frem til tider da. Det var ikke der, du sa det var I Tyrkia? Ja. Det var ikke der Kappadokia eller hva det heter? Det var ikke peiling. For der det et ultraløp, og da liksom steinformasjonen som en labyrint da. Det liksom, eller, når vi har dratt til Tyrkia, så har vi liksom bas I Antalya, så det sånn, kanskje 1,5 time, 2 timer nord for Antalya. Men det sånn, det ganske lenge siden jeg har vært der. Jeg husker liksom ikke så mye av hva ting, stedene heter, skal jeg innrømme. Men, ja, det I hvert fall lettering, og det som kult, jeg vet ikke om du har hørt om det, men I fjor vår så ble det lansert en sånn ny sånn karttjeneste, MapAnt, har du hørt om det? Nei, aldri hørt om. Det burde du gå inn på, fordi altså, I dag så finnes det jo veldig mye gode liksom, laserdata, høydekurver, vegetasjonsdata, de kan detektere skrenter, nesten stener også hvis de store, ikke sant? Så de har autogenerert et kart over hele Norge som ganske nøyaktig
det är liksom inte okart kvalitet, men enkelt område så är det helt kurant att orientera på och liksom all information som är på kartet det kan du gärna finna. Så det sista året så har hvis vi snackar om I Norge då. Det jo, vi har ju jävla mycket fin terräng I Norge også. Så har liksom bara saumfart hela landet I den kartjänsten, inte sant? Och funnit kul uppmåner och har liksom noe, og någon sån drömresmål men jag har kanske speciellt checka områden I mina hemtrakter då för där har vi ju mycket fin skog och inte så mycket kart, inte sant? Och så sån där var en del hemma och så har jag regga runt på såna autogenererade kart då. Och liksom ja väldigt speciellt kul terräng och ordentlig vildmark och lite sån där kanske speciellt sån Hvis vi snakker Østerdalen, altså sånn områdene mellom Hvis vi snakker ja, sørover I Østerdalen, sørover I Rendalen, Engerdalen, Trysil, det så mye skog, vet du. Så hadde jeg liksom en tur sørover der og sprang I noen terreng og liksom Det jo mye rovdyr, ikke sant? Kjenner litt på den følelsen og leter speid rundt etter ulen eller bjørn. Du føler liksom at den der, men du kan ikke se den. Så, ja. Da han der, vet du, når du kjenner han. Når du kjenner dens nærvær, så han der. Jeg husker, når jeg var I Patagonia I fjor, så snakket jeg med en sånn her klatrer da, fra en sånn klatregruppe fra Italia, som heter Ragni Di Lecco. Og de brukte å sitte hjemme I Italia og på Google Maps og se etter skygga. Mm. Fordi skygga betyder veldig bratt terreng, ikke sant? Mm. Eller en stor fjellvegg. Mm. Og så dro de dit for å sjekke det ut. Og en av de stedene de dro var til Baffin Island I Kanada. Kan du sitte og sikle på sånne her kart og terreng og bare dra dit. Har du noen gang gjort det? Nei, så ikke noen sånne spontan reser nærmest. Nei, det skal, kan jeg ikke si at jeg har gjort, men når du på en måte bestemmer hvor du skal dra inn på samlinger og sånn, så drar du gjerne til de terrengene du synes kulest og du føler du får mest utbytte av å dra til da, fordi ja, det men samtidig så det liksom omiljøet ganske spredt I Europa men når jeg satsa en del år så har jeg på en måte det ikke så mange plasser der det liksom en høy tetthet av kart da. Så det jo mange områder den ikke har vært og som man gärna skulle ha dratt I men hvor kanske det få kart och kanske det gamla kart av dålig kvalitet, ikke sant? Så ja. Du har liksom någon destinationer jag följer väl lite för många gånger. Ja. Men är det områden I Norge för exempel där hvis du kan alltså som är ubebodd och väldigt vanskligt att komma sig till men du vet att det är liksom ett kanske ett terräng som ingen har varit men du har sett på kartan att här är det liksom optimalt. Är någon sån område I Norge som är nästan utillgänglig. Ja, så sån nu när jag studerat en del på det I när mappant så cyklar jag egentligen en del på enkelte terräng I Femundsmarka. Ja. Men jag är lite rädd för att det är lite för mycket sten där då. Men jag ska garantera att jag ska vara lite sån driva lite sån imperialism ute ute I Femundsmarka kanske I sommar eller något sånt för att se lite. Du ska driva lite imperialism I Femundsmarka. Ja, jag har infört eller vi är hemma så har vi snackat om ett sånt nytt vi jag sa det att vi lika sätter o föran ord. Ja. Och o imperialism. Det är sånt att imperialism. O imperialism. Ja, ja. Det går ut på att att du liksom tar det til rett, altså sånn at du på en måte lager et kart over det området du egentlig ikke har, la oss si at jeg nå hadde bestemt meg at jeg drar til Sørland og så lager jeg liksom et kart der, det liksom oimperialisme da, at du på en måte tar det litt til rett og erobre oterreng sånn at du tar eierskap ja, ja. Så nei, men jeg har en del altså sånn
Det er jo kult da, i fjor høst hadde jeg faktisk en tur jeg var hjemme som hadde laget en del sånne økter på sånne mappbandkart da, så var det et sånn godt stykke inne på fjellet da, jeg skulle springe dit, det var kanskje en 45 minutter å springe, og så hadde jeg egentlig bare, jeg hadde bare printet det kartutsnittet som jeg skulle springe på langt inne på fjellet, og så hadde jeg bare sett på kartet sånn på forhånd hvor jeg skulle springe inn. Men det var liksom, det var ikke så mye tydelige stier og sånn, og så var det snø og dårlig vær, og jeg landet i veien over der da, jeg hadde jo ikke veiling, og måtte bare snø, vet du. Så der, men det var en opplevelse der, selv om jeg ikke fikk springe i det terrenget jeg skulle springe i. Jeg gikk på videregående med en kar som heter Martin Dons. Han drev med noe som heter... radioorientering. Hva er radioorientering? Han prøvde å forklare det til meg, men jeg, på den tiden så 18 år gammel, og da jeg bare flirte når han snakket om det. Men nå har jeg blitt litt sånn interessert i tanken på det jeg tror kanskje han snakket om. Hva er radioorientering? Altså når du spør meg, så jeg må innrømme at jeg har egentlig ikke helt peiling selv, eller? Radioorientering? Han hadde en mottaker, ja. Og så tror jeg at postene var sendere. Ja, så han liksom bare går i skogen og bare... Ja, det er litt sånn at det ble varmere og varmere og varmere jo nærmere han kom posten. Ja. Så du må høre på pipingen hvor du skal springe. Ja, det høres jo... Det er nisje. Det er ganske nisje. Det er en tørre post. Orientering er også ganske nisje, vil jeg si. I hvert fall, som du sier, du må være vokst opp i en orienteringsfamilie for å nesten begynne med det. Er det mange som har begynt med orientering som ikke kommer fra en familie med sånne tradisjoner? Ja, det er det jo. Og når du sier at det er nisje, er det bare fordi altså, folk har den tanken om at det er så jævlig nisje. Men orientering er morsomt, men det er liksom du må lære deg å lese kart, og du må lære deg å mestre det. Og når du mestrer det, så er det jo skikkelig morsomt. Jeg tror egentlig de fleste vil ha glede av det, men det er bare det at folk tenker at det er litt sært, og det er litt sånn, folk tenker at det er sånn der speideropplegg, men... Nå sitter jo vi liksom rundt et bål her oppe med Haralds hytte. Det er nisje. Og snakker om orientering, så det er jo... Vi er jo midt i det sære segmentet da. Ja. Det er jo litt sært. Mm. Ja. Men morsomt er det, tydeligvis. Det virker som at alle som driver med orientering er liksom helt frelst. Det er bra miljø også. Absolutt. Og dem som er mest frelst er jo gjerne de som er sånn 80-90 år og som fortsatt springer. Ja. Og du har flere av de. Det er liksom... Altså aldersklassene, ikke sant? På vanlige løp. Altså sånn på NM-er og sånn, så er det jo bare eliteklasser, men på en del andre løp så er det jo aldersklasser hele veien opp, og det er jo svært få idretter hvor man egentlig ja, konkurrerer så lenge som man gjør da, helt da man stuper i grava nærmest, og det er jo sånn fascinerende, fordi man føler jo nesten de der på noen løp så er det liksom sånne grenser av H80, og hvis du er over 90 så må du kanskje stille i H80, men sånn, dess flere du får i H90 da, så må du jo kunne liksom, hvis de har lyst til at det skal være i 90-årsklasse, så må du jo tilfredsstille det ønsket også. Ja, nei, det er fascinerende. Ja, han Harald som bodde i den hytta ved siden av oss her, han ble jo 90, og han hadde jo jobb i byen. Mm. Han gikk jo en mil hver vei. Så han gikk jo 2 mil om dagen. Mm. Og så var han medlem i noen blåkorsopplegg, og da, når det var sånn månedlig samling der, så gikk han 5 mil. Mm. Og han levde til han var 90. Mm. Og det er en ovn der inne i hytta, men den brukte han aldri, for han var så redd for brann. Mm. Så han bodde jo i uisolert hytte her til han var 90, sant? Og gikk i skogen, og du kan leve lenge, sånn her. Og så tenker jeg også, hvis vi snakker om for eksempel demens og sånn, ikke sant? Orientering er jo tankens, det er jo utfordrende mentalt, og det er liksom, å forebygge demens gjør det jo det best mulig ved å liksom stimulere hjernen, ikke sant? Sudoku.
Så da orientering holdt for meg en gang. Hvis du har lyst til å bli gammel og klar i hodet så lenge som mulig. Det vil jeg tro. Orientering er jo litt sånn som skiskytting, vil jeg tro. At du har liksom to aspekter. Du kan ikke bare være flink til å løpe i terrenget, men du må være flink til å lese kart, ikke sant? Ja, det er på en viss grad likt, bare at hvis skiskytting skulle endre seg, så skulle du må skjøte i fart. Ja, da hadde det vært ja. enda mer likt, ja. Men det hadde vært veldig farlig, kanskje. men er det sånn at hvis du er skadet, så kan du bare sitte hjemme og lære deg på å bli flinkere på å lese kart? At du liksom kan komme ut av skadeperioden med å faktisk være flinkere? For sånn er det jo i skiskytting. At har du vrikket ankel, så kan du liksom dra på the shooting range og bli flink til å skyte. Ja, det er ganske annerledes å sitte foran skrivebord og se på kartet, altså. Det er det. Men du bruker jo ganske mye tid på å studere kart, og vi det begynner å bli ganske mange år nå hvor vi er på store løp, ikke sant, springer med GPS-sendere, og da har du masse data du kan analysere, det er programmer hvor du kan liksom sammenligne veivalg og styre årene, og alle økter vi springer kan du jo legge inn på det kartet vi har løpt på, se hvor vi har løpt den, se hvem vi har bommet, se hvor mye tid vi har tapt, se om vi har åpnet for hardt, kanskje analysere masse. Og den GPS-teknologien som brukes i orientering har jo blitt tatt videre til ganske mange andre idretter også. Han som har fått en del av Therese Johan har jo snakket om han, Jan Kokbakk. Jeg vet ikke om du har hørt om han. Nei. Han er O-løper og har gjort veldig mye for O-idretten i forhold til det med GPS-analyse. Og han er jo jobber i Olympiatoppen og har jobbet mye med langrennsløpere og analysere. Når de i året snakket mye om sånn disponering og sånn, så er det han som liksom er mannen bak det der da. Og de, for eksempel alpinlandslaget, har jo hatt en del sånne GPS-analys, og det er jo opprinnelige O-løpere som står bak da. Ja. Du, det begynner å bli litt kaldt. Skal vi gå inn i hytta, eller? Ja, jeg tenker vi kan ta en sånn change of scenery, så kan det bli fett å filme litt fra hytta også. Er det noe her? Altså, jeg trodde heller han liksom ligger sånn her, at det er liksom sånn for å ligge, slik han får lov mot stedet. Han må jo ha logget der. Ja. Ja, nå har vi beveget oss inn i hytta hans. Nå sitter du i senga. Til dem som bare hører på, jeg anbefaler dem som hører på til å klikke seg på YouTube og scrolle frem til, skal vi se, hvor lenge har vi spilt inn nå? Ja, cirka en time. En time. Ja, jeg tenkte jeg skulle spørre deg om litt sånn, hva er deres, mens jeg nå tar på meg jakka? Dere som driver med orientering, hvordan syn har dere på andre som springer i skogen? Tenker dere at dere er liksom, at det er deres skog, at det er dere som gjør det ordentlig? For det første så er det jo stort sett bare vi som springer i skogen, på en måte. Du har jo oss terrengløpere også, ultraløpere. Ja. Eller ser du på skogen som altså det som er utenfor løpet? Ser på det som er utenfor stiene. Ja. Men nei, altså, det er ikke sånn at jeg tenker at skogen er min, og at andre skal holde seg vekk. Men jeg synes jo det er liksom det som er fint med å springe og orientering i enkelte skoger. Det er jo sånn at du møter ikke på folk da.
Ferdes du mye etter stier, så er det jo alltid en sjanse for at du møter på folk. Ja, ja. Mm. Så den, liksom, den følelsen av å være helt for seg selv i skogen, den, den er fin å kjenne på. Mm. Ja, nei, hvor vi skal ta den praten her da, Jon. Hva du har tenkt på i det siste? Hvordan skal du ta treningen din videre til neste nivå? Hva er planen din? Altså i år da, så jeg må innrømme det at altså, i den her koronaepidemien er jo liksom vanskelig å forholde seg til oss som moløper, fordi greit nok, skogen er jo åpen og vi kan trene mye i skogen, men i år så er jeg VM i Tjekkia, og det er også et veldig spesielt terreng. Sånne sandsteinsformasjoner, og når jeg snakker om labyrinter, så er det jo litt sånn der, du har ja, sånne bratte raviner med sandsteinsformasjoner, og veldig spesielt. Jeg har jo sprunget litt i den terrengtypen før, men ikke noe av de senere etter 12 år, da. Og jeg mener at det er ganske viktig å ha litt erfaring i den terrengtypen før man står på start i et VM da. Og VM er jo en naturlig ambisjon, men samtidig så er det sånn, hvis man føler man ikke er klar når man står på startstreken eller ikke behersker terrenget, så er det kanskje, så har det ikke helt sjans da. Så er det litt sånn der ja, jeg tenker at man først så litt, altså det er VM er i starten av i juli, og tror du du får reist da? Altså lands, altså jeg er jo ikke på en landslagsgruppe. Det er jo sånn, ja, mener kanskje jeg burde ha vært det, men begynner å bli gammel. Nei da. Uansett, landslaget er jeg i Tjekkia og trener nå. Men det er jo veldig ulikt, altså det er jo første gang de har vært her på veldig, veldig lenge. Og det er testløp til VM i Tjekkia i slutten til mai, så de drar jo uansett, men det er jo, det er ikke noe, altså, sannsynligheten for at jeg drar dit før det er jo ganske liten. Ja. Så om jeg da bare kvaler til VM, så må jeg kanskje bare det, ta på meg sekken, og så må jeg tilbringe en del tid i Tjekkia av siste måned. Ja, ja, ja. Det er, og så kommer du fra ingen steds igjen. Ja. Og det er jo, knuser verdenseliten. Du vet jo, jeg har jo fått et kallenavn, og det er jo trollmann fra Os, ikke sant? Så det er jo, det står jo skrevet, det er jo meant to be det. Men så treninga bærer liksom litt preg av at det er litt sånn, prøver liksom å få trent, så det er ganske bratte bakker, ikke sant, prøver å få trent litt bratte bakker og sånne ting, men det er litt sånn at jeg, ja, for liksom ikke det er verdt å legge alle de, eller jeg kan ikke legge alle eggene i den kurva, så per nå så er liksom sesongens mål egentlig den av verdenscup i Sverige i august, og det tror jeg er mer realistisk, og egentlig ganske nærme grenser fra der jeg vokste opp, så det er jo på en måte egentlig, ja, nesten da, ja, på hjemmebane. Da gjør du det. Så da er det er kanskje mer sugen på det første gang. Så ja, for å bli god i å springe i orientering, så må man springe mye orientering, og man må springe mye orientering i relevant terreng. Det har jeg jo, når vi snakker om det terrenget da, som jeg gidder, så har jeg løpt i mye lignende terreng hjemme, så det er noe jeg føler mest bra. Så ja. Men hvordan trener du egentlig? Hvor mye orienteringsspesifikt er det? Er du i skogen hver dag? Eller har du noen økte der du er ute på bane, eller inne og løfter vekter? Liksom? Hvordan ser en uke ut? Det er veldig sesongavhengig da. Ja. Om jeg er liksom i Oslo og det er snø på vinteren, så er det jo, da kan jeg jo legge inn baneøkter, og så blir det liksom vei og snøstier da, hvis det er for mye, og da blir det lite orientering for så vidt.
og mer orientering er konsentrert i, når man drar på samling. Men da, liksom, da er det jo å trene to o-økter om dagen, og, og da er det jo liksom få boost av den teknikken litt. Men sånn i sesong så trener man jo jævnlig, men det er jo ikke sånn at jeg springer med kart hver dag, men ja, kanskje ja. En 3-4 økter i uka, og så springer en del på sti, og springer økter og liksom bare i terrenget, ikke sant? Og springer litt på vei, og er det ja, grus da. Ja. Så spring ja, relativt mye da, men kanskje ikke så mange kilometer som det vil kanskje ikke skremme en friidrettsløper, men friidrettsløper er jo de er jo noe for seg selv. De er noe for seg selv. Altså, men, det har jeg jo lyst til å snakke om. Du sa at du hadde sett det intervjuet med Karsten Warholm. Ja. Så du at jeg spurte han om hvordan holdningen han hadde til, til idrett generelt, ja. Og om han så på det som jobb mm. når han gikk på trening. Mm. Om han tok på seg slips og hadde med seg stresskoffert og var der for å gjøre en jobb, og om det var noe glede i det. Har du noe glede i idretten din? Når du er ute og trener? Altså det er jo altså sånn, jeg må jo si det, det er jo åpenbart når man satser på orientering at man har glede i idretten, for vi blir ikke rik av det, ikke sant? Ikke det at det å bli rik seg selv er et mål for meg, men altså sånn, når man bruker så mye tid på en ting uten at det på en måte gir noe annet enn en god følelse i kroppen selv, så ja, nei, det er ekstremt viktig å selvsagt noen økter er jo mer et pliktløp enn andre, men jeg vil jo si at summen av all trening er liksom godt på plutselig når vi snakker en gøyhetsskala, da kan du si, og jeg alltid vært veldig opptatt av opplevelser i forbindelse med trening, og veldig sånn opptatt av å ikke sant, om jeg for eksempel, en som idrettsutøver, så er man jo vant til å, for eksempel, altså jeg prøver liksom å gjøre økte litt sånn morsom i seg selv, da. For eksempel, veldig mange som trener, spesielt som friidrettsløper, har liksom faste runder og sånn. Jeg liker liksom å bare i liksom byen, ikke sant? Oppdage nye steder, oppdage nye sånne små skogsområder, nye stier som du bare sånn, den vanlige mannen i gata visste kanskje ikke at de eksisterte, men spring liksom, hvis du har et Strava heatmap, ikke sant? Mm. Så spring der folk ikke, i byen der folk aldri ha ferdig, så gjør det til en litt sånn greie. Så du tar og inverterer heatmaps. Du tar cold maps, liksom. Ja. Du bruker det til å finne ut hvor du i hvert fall ikke skal springe. Ja. Så det er egentlig like stil. Ja, de turene er egentlig noen som jeg liker nesten kanskje setter mest pris på, er bare de hvor jeg bare springer helt på måfå. Er det sånn, i hvert fall sånne skogsturer, ikke sant? Ja. Altså, har jeg skal springe i skogen i 1,5 timer. Altså drømmen er jo at det er terreng jeg aldri har springet før, ikke sant? At jeg bare, ja. At jeg bare springer, og så litt høyre, litt venstre, ser noe kult, ja, og så går dit, springer dit og sjekker det, ja, kult. Og så ser du masse du kanskje som svært få folk har sett. Da. Så det er, synes jeg er kult. Og når vi snakker om, ikke sant, hardøkter og sånne, mange idrettsutøvere er jo veldig glad i liksom sånn standardiserte økter. Og ja, standardiserte økter. Jeg har kjørt mye standardiserte økter opp igjennom, men nå begynner jeg å bli såpass gammel at jeg vet om jeg økter er god eller ikke. Mm. Jeg trenger ikke å ha tider og sånn for å vite om jeg økter er god. Så da kan jeg liksom bare springe 6 ganger 10 minutter hvor jeg bare springer på moffa i skogen da. Mm. Mm. Og så bare kobler du ut hjernen, og så bare går det økta sånn her, i stedet for at du alltid skal drive og forholde deg til klokka og pace og bli stresset fordi du, ja, det, da går det litt sakte, ikke sant? Så får du egentlig den, akkurat den økta du ønsker deg.
Og den blir ikke for hard, og den blir ikke for, for lett. Men en gang du har liksom ting veldig standardisert, så er det lett at fokuset blir på å liksom springe progressivt, eller å springe, at du rett og slett økta blir litt for hard. Nå blir det spennende å se om de titter inn døra her. Men noen damer ut fra her, vi ser dem ute med, de har med seg sånne her stabiliseringsutstyr, de tar noen bilder. Kanskje vi får besøk. Kanskje vi skal spille inn podcast. Kanskje det. Nå blir de skremt her når det sitter to dudes. Dudes inni. Harald sitter. Vi ser da. Ja, kanskje de ikke tenker at det går an å komme inn her. Ja. Ja, vi får bare bli overrasket da, så får vi se hvordan de reagerer. Men jo, det her er jo interessant, fordi kreative økte, det er jo noe jeg har en stor passion for. Mm. Det er min store lidenskap, er liksom bare å finne opp nye typer økte for å holde liksom der, holde motivasjonen oppe. Mm. Jeg liker ikke å gjøre det samme hver, tre ganger i uka, liksom. Mm. Og det her du sier med å løpe på, løpe drag på tid i terrenget, det synes jeg er fett. Mm. Eller for eksempel å gjøre 1000 meter da, i terrenget. Mm. Det er fett. Mm. Der hvert drag da, hvis du sier at det skal være i, at det skal være 1 kilometer, så bestemmer jo terrenget hvor lenge det draget skal være. Mm. Og det er mange som blir forvirret her og blir liksom stresset fordi at de har ikke kontroll. Mm. Men jeg synes det er dritartig å ikke ha kontroll. Mm. Hva, har dere noen sånne knep i orienteringsmiljøet for å, eller hvordan type økte, sånne kreative økte, hvordan er repertoaret deres? Er det veldig annerledes enn friidrettskulturen? Altså jeg tenker sånn, hvis vi snakker kreativitet og orientering, så er jo det, har man jo et leketøy, og det er liksom, alle kartene i dag er, har man jo, er jo, kan man, altså vi legger jo løyper på PC-en, ikke sant? Og da kan vi manipulere kartene også. Ja. Og det er jo liksom designe økter, altså sånn, springer man harde økter, så vil man gjerne at det skal være mest mulig konkurranselikt, eller man kan jo legge opp intervaller og sånn og da, men da liker man kanskje ikke å manipulere kartene, men hvis vi springer... Hva du mener med manipulere kartet? Jeg kan fjerne alt bortsett fra høydekurver, for eksempel. Vi springer helt på sånn rene kurvekart. Men du manipulerer jo ikke terrenget. Nei. Det er bare det visuelle på kartet. Ja, ja. Ja. Da blir det bedre å lese kurver da, ikke ja, sant? Ja. Og så kan det være at du, sånn at vi har en definert løype, og at du lager bare en sånn tynn marg som du ser kartet, og så er det hvitt resten. Da er det liksom bare sånn, da er det mer sånn kompasstrening, og du skal trene på å springe rett, ikke sant? Ja. Og så har vi liksom noe som kalles sånn korridor, og da springer du liksom inn i en sånn korridor som bukter seg rundt, og da er det liksom bare sånn, du har bare en sånn tynn stripe da, gjerne sånn du springer en stripe som i terrenget er kanskje en 40-50 meter da, så skal du liksom holde deg der hele tiden. Og det er liksom bare å leke seg med det, det er jo veldig uante muligheter, og det kan du jo gjøre i terreng du kjenner, hvis det er terreng du kjenner godt, så kan du manipulere kartet slik at du liksom, du gjør det vanskeligere enn det det egentlig er da. Nettopp. Så, ja, det går an å gjøre veldig mye, og så liker jeg liksom å kombinere, du kan det er liksom kombinere, nei, harduk trenger liksom ikke bare over, trenger bare ikke over én ting. Nei. Kombinere, la oss si at du har springet oekt på 20 minutter, og så avslutter du økta med drag på en grusvei eller noe sånt, altså sånn, bare for å trene på forskjellige ting i ei hardøkt da. Det tror jeg, det synes jeg er kult. Det er fett. Har du sprunget noe med stein i sekken? Nei, jeg har ikke springet med stein i sekken. Det er noen typer i området som springer med vekt i vest. Ja. Jeg er tung nok for å føle. Nei, men, nei, men det har jeg ikke gjort. Jeg har egentlig ingen planer om å gjøre det heller, for så vidt, skal jeg innrømme. Nei. Jeg har sprunget en god del opp i den skrenta i alpinanlegget her borte med grus og stein i sekken.
Men jeg springer en del med stein i skoen da. Intensjonelt. Nei, nei. Apropos vekt, er det mye fokus på vekt og sånt i orientering, eller er det mer sunt forhold til mat og trening og holdning til det hele der? Kontra friidrett? Det er nok sikkert sunnere enn friidrett, men altså sånn, selvsagt, altså, vekt er jo i en idrett der det handler om å bevege kroppen sin. Altså, vekt er jo en viktig faktor. Men, og det er jo noen som er som friidretts, eller som på en måte går mye ned, eller går en del ned i vekt i forhold til å, når de skal være på sitt beste og sånn, men personlig så jeg ligger jeg overraskende stabilt og tenker at ja, det er nå bare sånn det er. Og jeg tror det er veldig mye forskjellige kroppsfasonger som egentlig gjør det bra da, hvis du sammenligner med friidrett. Så ja, det er kanskje, hvis det er liksom noe som er litt utfordrende, så er jo det at spesielt på jentesiden, så er jo når du kommer i puberteten og du går ganske mye opp i vekt på ganske kort tid da, så er det sånn som sikkert i friidrett også, og det er mange som har sine beste tider når de er sånn 13, 14, 15, 16, og så får de en ordentlig sånn tøff periode i junioralder og tidlig senior, og så hvis de har held ut, så blir det bra, så får de resultater etter hvert, men at det er liksom en periode som er ganske tøff der i ja, junior, overgangen junior-senioralder. Det er nok i de fleste idretter for kvinner, vil jeg si, vil jeg tro. Så, ja. Sånn i forhold til kosthold, ja. Har du noe oppskrift? Om jeg har noen oppskrifter? Ja, ikke en oppskrift på en rett, men liksom, hvordan ser din, hvordan type næring prioriterer du? Altså, jeg et nok ganske sånn tradisjonelt, men så, type næring, altså, jeg prøver å ete mest mulig råvarer, og i minst mulig prosessert mat. Prøver liksom å egentlig, i hvert fall de siste årene, liksom prøver liksom å redusere mengden. Ikke fordi at jeg reagerer på gluten, men jeg bare tror jeg et alt for mye vetemel. Så ja, vanligvis noe, eller sånn der, for eksempel det tradisjonelle brødet i min hverdag nå, er bare at jeg kjører havregryn, byggryn og diverse frø og sånn i stavmikseren, og så smører ut over det stekebrett. Faen, det gjør jeg altså. Ja. Og så et jeg et sånt brett om dagen, og det er veldig sånn, det er greit å holde seg det. Men jeg er litt opptatt av at inne på det der med jeg synes det er litt sånn synd, altså jeg har liksom, jeg synes sånn generelt sånn idrettsmiljø, jeg er litt sånn opptatt av liksom sånn tradisjonelt sånn, ja, når det kommer til kost og litt sånn der, det er litt sånn etablerte sannheter som ingen egentlig, det er liksom ikke, som ikke skal rokkes ved da, det er det at du skal ete ofte, og så synes jeg ofte at de snakker om, ja, det er vel selvsagt snakk om næringsstoffer og sånn, og det er liksom viktig, men i hvilken form de næringsstoffene tas inn i kroppen, det er det ingen snakk om. Og når vi snakker om økologisk mat og sånn, så er det sånn, i idrettssammenheng selvfølgelig, det er svært for oss som snakker om liksom maten er for idrettsutøver bare noe du putter inn i kjeften og skal gi deg, skape en sunn og skape en kropp som skal prestere best mulig. Men det snakkes
Altså sånn, maten i seg selv har ingen verdi. Nei, sant. Altså sånn der, det er svært for liksom idrettsutøvere som liksom er opptatt av maten i seg selv, og liksom sånn der dansverdi, hvor den kommer fra, ja, klimatrykk, om den er bærekraftig. Det er liksom ingen som snakker om det, og du snakker om, jeg har jo vært, i min periode på landslaget, så var jeg liksom sånn der sunn idrettsambassadør, og det følte liksom alltid, det var liksom alltid en sånn bakenforliggende agenda, sånn der skal prakke på oss ytprodukter, eller ja, kokkekurs med mils, ikke det at man, ja, mils, mayones, ja, nei, ok, det er alltid liksom en sånn der, føler en sånn der bakenforliggende agenda, og de bryr seg egentlig ikke om hva mat er for noe. Du, hva er egentlig greia med Tine og Olympiatoppen egentlig? Nei, det er en samarbeid, men jeg vet ikke. Men hva er greia? Altså, hvordan klarte Tine å komme seg inn der? Nei, det... Fordi det å ha de OL-ringene på pakka, det er branding, altså. Ja. Nei, så jeg synes jo liksom, ja. Ja, det er jo sånn, ja, ytprodukter og sånn, ja. Det gir meg heller noen neveminutter og noen tørka frukt, tenker jeg. Mm. Så jeg trenger ikke den der... De prosesserte barene og den der drikken som jeg vet da, litt av det drikket eller et glas med mjølk, og så ja, er det greit liksom, tenker jeg da. Trenger ikke de der produktene som er tilsatt mye forskjellig, som man ikke vet hva er. Jeg drakk faktisk en yt etter trening i dag, ja. Jeg var... Det er sikkert godt. Det var på tilbud. Så tenkte jeg, den der sjokogreia der så nice ut. Så var det, jeg hadde ikke tilgang på så veldig mye mat der og da, og da var det liksom bare handy å ta en sånn en. Og så var det liksom, da var det jo litt sånn her, det forholdet som du snakker om, som idrettsutøvere har til mat, da måtte jeg bare få i meg næring. Da dreit jeg egentlig i smaken og alt det. Jeg ville bare få i meg det jeg trengte for å restituere. Men så det må man jo gjøre noen ganger. Men det som jeg synes er litt rart, det er at liksom i idrettsmiljø titt og ofte så feirer vi de der sakene om at det er løpere som fikk konkurransenekt, det er liksom på grunn av at de får i seg for lite mat og sånne ting. Og så i liksom etterdønningen av dette der, så er det liksom en konkurranse blant andre idrettsutøvere å si at de er så usunne. Ja, altså sånn der, ja, Jakob Ingerissen, ja, vi er oppvokst på Loff og Nugati, og ja, ja. Altså, så blir det sånn, jeg orker ikke å høre på det, greit nok, det er litt feil fokus, og det er jo på en måte, mange sier jo det, ja, idrettsutøver kan jeg ete nesten hva de vil, og ja, det er jo sikkert, det er sikkert mye sant i det. Når du et mye, så et du sikkert mye sunt og på sett og vis. Men så tenker jeg på det sånn der, ja, litt sånn i forhold til ekstreme sukkerinntak og sånn. Det er litt sånn der, greit nok, det kan funke som idrettsutøver, men du skal jo også, du tillegger deg kanskje dårlige vaner, og så er det sånn, du skal jo på en måte bli gammel i den kroppen her også. Det er sant det. Så... Jeg er ikke sånn, jeg er ikke noen ekspert på området, men jeg synes bare at det er litt sånn, det er litt sånn, den der ordskiftet blir litt sånn feil, ofte. Og litt sånn, ja, det blir bare snakk om at mat er bare noe, det handler bare om å få i seg nok. Det er bare noe tall, sant? Ja. Ja, du må få i deg makroen. Bare det ordet der, makro. Det er litt rart, for da, ja, det blir feil fokus. Jeg var på, har du vært på Clubhouse? Har du sjekket det ut? Det blir litt for hipp for meg. Jeg hopper ikke på, jeg har ikke en vane for å hoppe på sånne trender. Jeg var litt sent ute med smarttelefon, men jeg har jo Samsung, så jeg har hørt at du ikke, ja, du kommer inn på Clubhouse der ellers, så nei. Men det er sikkert interessant, det, ja, er med. Jeg var på Clubhouse i går kveld, og så
var bara jag pratade med en kompis som han Patrik Stangby och så var det någon där folk som hörte på. Det är liksom rart att prata och så ser du att det är många som hör på. Mm. Lite som vi gör nu då, bara att det var live, ikke sant? Mm. Och så snackade om någon sån ny sportstrick som jag har funnit upp. Inte som jag har funnit upp, men som jag har begynt med då. Och det är att ta och laga havresuppe. Mm. Jag bara häll kokande vatten över massa havre och så silar det ut. Mm. Och så mixar det med honning och lite salt. Mm. Och så har jag det i flaska och så drar jag ut på löpetur. Mm. Fan vad det är den bästa sportstrycken jag någonsin haft. Nej, därför är det liksom du syns det är gott då på något sätt. Jag syns det är dritgott. Ja, ja, men då har du den bara och då har du en möjlig framtids vi satsar på den här produkten här. Ja, det, men det är ju massa näring också. Mm. Det är ju det är mycket mycket riktigt där. Mm. Kontra såna här gels på såna små plastikpackningar. Mm. Hvordan holdning har du til liksom, sånn sportsdrikk og sånt? Bruker du noe? Jeg har egentlig aldri sportsdrikk bortsett fra på løp på drikkestasjoner når jeg, da tar jeg med sportsdrikk og jeg på langdistanser og når jeg ute over en godt over en time så har jeg gel liksom. Ja. Det jo, ja. Det lett å få i seg da. Det jo det som poenget, det lett å få i seg. Så, ja. Ja, ja. Ja. Nej, jag vet inte, Jon. Vad du tror om resten av podcasten? Vilket tema är det du bränner för tiden? Är det något du har tänkt på extra mycket liksom akkurat nu? I coronatider. Coronatider, då har jag tänkt på att vi det är ju många många som är permitterade och sånt, inte sant? Men så tänker jag på det är ju bara ja, nu ska jag försöka moderera mig lite, men det är ju de som har de viktiga jobben, de fortsätter att jobba. Så är det bara de där kallade de där lyxusjobben som det liksom den moderna civilisationen har skapat för de sån service jag säger sån Peter och barista, inte sant? Det är ju de som lider nu. Så send dem heller till en gard eller grav lite i jorden alltså. Ja, så podcastingen går ju så det suser och det betyder att det här är livsnödvändigt, sant? Ja. Ja, alltså brød og sirkus, det var jag tänkte egentligen jag skulle säga si lite om för det är ju helt sjukt hur många podcaster som dyker upp och det är ju podden mig här och podden mig där. Ja. Och ja, det är ju jag vet inte hur lukrativt det är, men jag syns det är många koncepter och som är lite sån överflödiga och alla ska snacka om true crime och allt möjligt rart och ja nej det är synd på de som inte har jobb, men det är allt för mycket bullshit jobber i dagens samhälle oavsett så. Ja, men kan du tänka om din framtid då, ska du tillbaka till gården eller ska du blir du i byn och blir du bygget? Alltså jag ska absolut inte bli gammal i byn. Nej. Ska tillbaka till Os. Blir trollman. Ja. Nej, jag ska i alla fall en eller annan gång ska tillbaka riktning mer rurala strök och det är kanske naturligt att det blir riktning mitt hemdistrikt då. Jag har ju inte odel då. Och nu är min storebror är liksom i färd med och ta över, men det är ju sån det är ju fint och fint över och jag vet ju att det är fint att växa upp där jag växte upp så ja det ska absolut ju utlucka att man flyttar tillbaka till Os eller distrikt egentligen ja ska ju utlycka att det sker ganska snart eller men vi förstår lite hur den säsongen här blir faktiskt. Vad är grejen med odel? Är inte det ufattligt gammaldags? Är det inte lite bittert att bara för att du inte var förstefött att du inte ska ta över? Nej, men jag tänker ju det att om det inte hade varit odel så hade det kanske varit ännu större
ja, utfordringer og splid i en familie hvor det liksom ja, jeg, vi tre brødre, og la oss si at alle de tre brødrene ville ta over da. Mm. Og det blir liksom potensielt mye drama der også. Ja. Jeg vet ja, ikke. Ja, da er det greit at det bare er liksom ja, gitt. Med en gang første blir født, så ja, han får gården. Mm. Nei, så jeg har jo liksom han har jo mye gode minner med det å vekse opp på gården, kanskje spesielt den der jeg har jo bestandet gjerlig noen senere årene, kanskje ikke like mye, men jeg har jo vært mange sommer, mange dager på setra da, uten strøm og levd livet med mjølking morgen og kveld og trening og avslapping og bare rene dager ellers, ikke sant? Mm. Så det er jo noe jeg har sett veldig stor pris på, og det er jo et veldig fint sted. Så det er vel kult. Jeg har jo i ganske mange år nå, i 5 år, altså sånn der orientering, apropos det at vi liker å sette O foran ord, nok en gang så kommer vi inn på det temaet, O-turisme. Ja. Ja, nei, de siste 5 årene, altså sånn, har laget liksom sånn treningsopplegg hvor det henger liksom, løyper er tilgjengelige, hvor det henger poster i skogen, og så kommer folk og betaler en slant for det, altså sånn, det er jo begrenset med penger du kan tjene på det, men det kommer jo, det kommer jo folk, og det er liksom, altså sånn om en større gruppe hver dag har en samling der en uke i året, så genererer jo det en del penger sånn til lokalsamfunnet sånn generelt også da. Så i fjor, når ingen kunne dra for å utenlands, så hadde jo liksom landslagsgrupper og veldig mye folk opp i distriktet for å, som var for å springe orienteringen da. Og det var skikkelig kult. Det danske landslaget kom faktisk også. Og jeg tenker at å utvikle noe liksom, eller sånn O-turisme kombinert med, altså sånn der, la oss si at du også lærer de der som kommer oppover og mjølker kuer og sånne ting da, liksom en sånn full pakke. Det hadde vært dritfett. Vi er jo, som oløpere, så er vi jo på en måte prisgitt en god forvaltning av skog og ja, landskapet sånn generelt da. Og beitedyra er jo viktig i så måte. Så vi er jo på oløperen, er jo på en måte prisgitt at vi har beitedyr i skogen, i hvert fall i mange områder, så at man kan lære seg å sette pris på og liksom sette pris på terrenget ved at man vet at ja, kua er viktig, sauen er viktig, at man da ser at ja, kanskje jeg burde kjøpe kjøtt som er av kuer som har gått i skogen, eller drikke mjølk som jeg vet liksom kommer fra kuer som har beite mye, ikke sant? Så da har du liksom en sånn, ser du de lange linjene da. Jeg er opptatt av lange linjer og sammenhenger i det meste her i verden, så vi må lære oss å se sammenhenger og ikke være alt for opptatt av det som skjer på vår egen tur. Alt for mange eksperter som vet alt for mye om alt for snevre ting, og som ikke evner å se sammenhenger. Så det er det vi må prøve å få til. Men ja, kanskje det å få bykids ut på inn på innlandet og på en eller annen gård, og få dem til å faktisk melke ku og drikke den melka, og dra ut på løpetur og hogge litt ved og felle noen trær. Kanskje det blir det nye. Ja, det felle trær, det er jo et interessant tema da. Vi har jo litt skog også, jeg har jo jobbet en del med motorsag, og det er jo sånn, ja. Og jeg har jo generelt, sommerstid spesielt,
jobbet mye med, liksom, vi driver jo ganske tungvint, ikke sant? Tråkke, silo, kom og sånne ting. Du vet du hva en silo kom er for noe? Nei. Nei, det er jo liksom en... ja, vi har ganske små... Jeg vet hva en silo er. Ja, det er en silo du putter gras i, ja. Og så må du liksom... når du liksom tipper en til lenger med gras i silokommen, så må du liksom jevne graset med en høy gaffel og så trå for at du skal få plass til mest mulig da. Så okay. Springer du rundt der og så det blir sånn en italienske dame som tråkker på drue på vingård. Ja, litt det samme, ja. Så jævla dårlig luft der, når, du, liksom, når du er ganske djupt ned, og så har du liksom du har jo maursyre og sånt for å komme det er jo liksom skal jo bidra til å konservere graset da, så det kan bli vel litt sånn god stemning nedi der, og ja, det er jo en ting man helt mye har helt en del på med på sommeren, og med noe sånn altså skogsdrift, ikke sant, felle tre, det er jo hovedsakelig til ved da, men altså sånn om man ikke har en skogsmaskin, så er det på en måte du starter med å felle tre, ikke sant? Og det er ikke sikkert at det treet blir felt på flatmark. Vi har jo liksom de siste årene holdt på litt sånn i en sånn bratt li, der det en tidligere var en hoppbakke, ikke sant? Så går du opp den der i tunge sko med motorsag i hånda, du kvister treet, og så skal du få det opp på en tilhenger, da, så må du bære det, ikke sant? Og så må du kjøre det hjemme, og da må du gjerne, da pleier vi liksom å rese det opp i sånne VE-stør, ikke sant? Altså det blir, det er ganske mye varme som blir produsert i din kropp før det kommer i ovnen. Ja, sant. Og ja, jeg tror det er litt sånn, jeg liker å tenke på det, altså noen ganger når jeg, det er ikke sånn, når jeg vanligvis helt i Oslo og fær hjem, så er det sånn, jeg blir nesten litt sånn syk etter arbeid i skogen, og så liker jeg å tenke at i perioder også, kanskje på sommerstid, hvis jeg arbeider mye, at en snakker gjerne om at skal man liksom komme i form, da, så må man ha høy totalbelastning over en lengre periode. Så tenker jeg at mye av det jeg gjør er jo på en måte ikke, det er jo ikke sånn spesifikk orienteringstrening, men det bidrar til at jeg har en høy totalbelastning. Sant. Og at jeg liksom kan, det er noe jeg kan toppe form på en måte. Så ja, stå og tråkke i en silo liksom, ja. Moderen har jo alltid sagt det, at hun er bestandig i best form på høsten etter hun hadde litt sånn, men jeg springer ingenting på sommeren, men jeg er i god form. Kanskje det kan bli sånn ny sånn treningstrend, er å stå og tråkke i en silo. Jeg er ikke så glad i trender, jeg håper det, men jeg vil ikke at det skal bli sånn der nødvendigvis det skal bli trendy og hippt, og at det skal være sånn, men at flere folk får liksom øynene opp for det, det tror jeg bare er positivt, og det er jo liksom, jeg synes jo, selvsagt, det er mange som er avhengig av å dra på treningssenter for å trene og sånn, men når treningssenteren har vært stengt og de klager, så synes jeg på en måte at ja, jeg vet ikke. Nei, det blir jo, ja, det er tricky det der altså. Fordi det er mange som begynte med trening på senter. Så de vet ikke hva jeg skal si. De vet ikke om noe annet. Nei. Men det er jo veldig mange som har oppdaget skogen nå da. Hva du tenker om det, og hva du tenker om rekruttering til orientering? Har dere sett en oppsving nå? I hvert fall på sånn, vi har jo i klubben så har vi treninger for unger nede i sånn, det ble 8-årsalderen, på sånn oppstartstrening for kanskje en uke, to uker siden, så var det bare sånn nærmere 100 unger på den treningen. Og det er, ja, det er bra. 80 mer enn vanlig, eller? Nei, det er kanskje ikke 80, altså det er generelt ganske mange, men jeg tror jo mange foreldre er litt sånn der rådville og i form av at det er svært få fritidsaktiviteter som kan bedrives, så da må man bare prøve å få aktivisert om det. Men det er liksom å møte opp på en sånn ungdomstrening, nei, på sånn barnetrening er jo en ting, men det er liksom å holde på det med,
en är gärna avhängig av att föräldrarna är lite sån intresserade i och liksom inte bara sån här sån hjärttyp inte sant men att de bara stötta upp och kan vara intresserade och köra ungan på träning och sånt så. Det är ju lättare att släppa en unge på bara cykla på bort på en fotbollsplan inte sant men en del oträning kan ju vara lite sån ja inte avsidesliggis nödvändigtvis men så pass långt undan att man kan köras dit då och det kan ju vara lite problematiskt men klart i de yngre år så är det ju gärna relativt närme så ja det och så är det ju väldigt många som turorientering och sån stolpejakt det är sant det är sant men jag syns ju det att det är många fler som tar i bruk naturen det syns jag också är lite problematiskt för att jag syns det är allt för många som inte helt vet hur man ska te sig i naturen och speciellt sån i för att det övernatt och sån att de bara höggna trä och drit överallt det skjedde ju för oss så är dopapper överallt alltså det är helt förfärligt alltså det ja så fäller svära trä och de ska ju inte bränna dem en gång det blir bara en sån där de har köpt sig yx och så är det bara kul att fälla en svärd trä och så lar de det ligga så sån skogen är ju renska för allt och törkvist liksom i alla fall sån i närskogen ja nej det är ganska fascinerande och fart på många måter. Nej, uppe i Grefsenkollen här i området efter påska så var det bara bärs överallt. Ja. Bärs och dopapper. Ja. Och söppel. Mm. Nu kommer det nya folk utför hytta här. Jag vet inte om mikrofon plockade upp men plötsligt så får vi besök. Mm. Det hade varit artigt hvis vi fick besök av någon som blev skickligt skrämt. Mm-hmm. Jag tänkte ju på det i stan när jag gick in hit för du kom liksom visst det sitter någon här inne nu ja. När jag gick in. Då kommer det att bli livrädd. Ja. Ja. Men det här konceptet här må vi fortsätta med alltså och podcasta härifrån. Där ser du ju skoarna hans. Mm. I hörnet där. Det här är någon slitte skinnsko. Korsen sko springer dock med i orientering då. Är det väldigt annorlunda sen än vi andra stilöpare? Jag känner säkert det är någon av modellen som VJ. Ja, VJ det är ju en populär sko den jag springer med mest och då är vi snackar vi konkurrenser så snackar vi enten iRock. Visst det är liksom tört och fint och där terräng är relativt fint eller bold med såna metallpiggar eller metall ja, det är väl något sånt. Så VJ det är ju populärt men alltså sånt. Både Innovate och Icebug och... Hej, hej! Hallå! Vi sitter faktiskt och podcastar här inne. Okej, okay. Det går bra. Jag hade kart i honom alltså. Ja. Nej, ja. Är det många ut för här eller? Nu är det... Nu kom det väldigt många. För jeg varslet om at det skulle være sånn live podcast her, ja. Så jeg har tatt betalt også. Nei, men VJ er ordentlig bra sko. Det synes ja. Jeg, oppriktig. Ja. Så det stiller jo kanskje litt osko. Det er jo på en måte mange av de samme kravene som stilles i forhold til den klassiske stiskoen, men altså, jeg føler liksom det er kanskje... enda viktigare alltså sån när du för exempel springer sån skrål och sån att den sitter tätt på foten mm. och så självklart att gummin är god där liksom alfa omega. Mm. Och där syns jag väl det väldigt bra det känns i alla fall när du springer med de helt nya skor så känns att det är sån där det är sån där stick i sån där det sitter så extremt. Det är deilig. Ja, det är deilig. Det är en god känsla. Ska vi kanske runda av snart Jon? Ska göra det. Det har varit där har vi den står och tittar in.
Jeg skjønner at det er artig. Jeg tenkte vi kunne avslutte med å kanskje lese litt fra den avisa som ligger her, som er... Ja, det er alltid morsomt med gamle ting. Det er jo kjempeartig. Og da ser jeg her, det her er jo kjempeartig. Det er Dagbladet fra onsdag 27. september 1989. Og da er det på forsida. Skøytestjerne. Halliksiktet. Crosby vasset i penger, står det. Offisielt levde Stein Crosby et beskjedent liv uten fast jobb. Uoffisielt strødde han om seg med penger og eide flere store leiligheter, blant annet et hus på Spanias fasjonable solkyst. I går ble den 23 år gamle Crosby fengslet for 4 uker, siktet for hallikvirksomhet i en omfattende bordellsak. Den tidligere verdensrekordholderen på skøyter risikerer 5 års fengsel. Det var jo artig at det var liksom forsida. 27. september 1989. Året jeg ble født. Hvordan år ble du født? 1992? 1992. Mm. Da husker du ikke OL i 94. Nei. Jeg vet ikke hva det første jeg husker. Skive hjemme i Ramsa. Nei, jeg har ikke peiling. Kan noe vagt erindre noe greier med det. Men hva var ditt første idrettsminne? Nei, idrettsminne? Nei. På TV eller i live? Det er ikke godt å si. Jeg har jo... Men jeg kanskje... Jeg vet ikke. Jeg har jo en bestefar som var skiløper i sin tid. Han var god etter krigen. Mm. Eller... Han var ikke sånn... Han gikk 5 miler i Kollen et år, og han på sine eldre dager også gikk han mye på ski, og så gikk han en sånn, var en sånn vi har et lokalt turløp som kalles bæsjrenne. Bæsjrenne? En bæsje var folk som jobbet i gruva på ja, Røros har jo ganske rik gruvehistorie, ja. Så det er liksom en sånn løp, eller skirenne for å hedre dem da. Så han hadde jo 50 starter, så jeg husker jo da at vi liksom dro opp på samfunnshuset i Os for å møte en bestefar som kom i mål da. Så jeg vet ikke, kanskje noe der, ellers er det litt sånn vagt. Ja, jeg ser jeg kommer til bakerste aviser her. Her er det sånn kontaktannonser. Det var jo datidens Tinder. Skal vi se her da. Hei Oslo, / Østlandsområde. Jeg velger å være ærlig, for det er naturlig for meg. Jeg er etter hvert blitt 42 år, mørkblond, slank, 175 centimeter høy, og har hørt av andre at mitt utseende er ok. Jeg er skilt for lenge siden, kommer egentlig fra Østerdalen, oi oi oi, men har bodd i Oslo i mange år nå. Oi, det er en slekting. Det er meg om noen år. Det. Jeg er snill, glad i barn og har av og til et humoristisk glimt i øyet. Jeg er tørrlagt alkoholiker og har vært edru i snart 4 år. Min inntekt er for tiden uføretrygd, men har seriøse planer om jobb fra neste år. Når dette trykkes, har jeg sannsynligvis sertifikat. Av utdannelse har jeg realskole og handelsskole. Mine interesser er friluftsliv, hjemmekos, musikk og bridge. Jeg savner en jente mellom 25 og 40 år, hvor et vennskap kan utvikle seg til noe mer. Du vil ikke angre på å ta kontakt. Livet er kort. Fantastisk. Det er helt fantastisk. Det har skjedd mye på 32 år. Fy flate. Det kunne vært en hel podcast her og bare lese opp en hel avis fra 1989. Så et sånt gammelt avisutklipp. Min bestefar sprang jo litt orientering da, så han hadde sprung et sånt lengre fjelløp. Mm. Og så var det en get som hadde hengt på nesten hele løpet. Seriøst? Så det var sånn bilder av noen sprang i mål med geita i bakgrunnen. Så det er jo et hån mot menneskeheten. At geita bare hang på for å ha det artig. Ja. Nei, men rått, Jon. Jeg satt sykkelen min nede med
i bunnen av alpinanlegget faktisk. Du satt inn på toppen av Grefsenkollen. Da, da får vi si ha det bra her utenfor, så kan vi jo så ses vi sikkert i skogen plutselig. Det kan godt hende. Noen siste ord til lytteren? Nei, jeg bare sier sånn at for de som er vant å utelukkende springe på stier, så er det noe befriende å springe 90 grader på stien også. Og bare kryssen. All right, da sier vi det sånn. Over og ut, Roger og Knut. Når jeg pleier å springe i skogen nå, eller sånn, det er sånn uten kart og sånn, ja. Så kan jeg liksom avslutte turen, og så bare sånn har jeg noen pinner i hånda. Ja. Og så bare så tenker jeg sånn, ja, det er liksom urinstinktet, og samler vi. Men du, den der, det kan jeg også gjøre. Ja. Jeg kan også plukke opp pinnen, og så springer jeg opp inn i hånda. Ja. Det er sånn urinstinkt.